Da gjør jeg meg klar til å springe opp til Ruko. Eller gå fort. Gå så fort jeg kan. Jeg starter fra ca. 4000 meter, går opp til ca. 4700, så 700 høydemeter. Det er 13% stigning, og det er 5 km én vei. Jeg tror jeg vil få en god pekepinn på hvordan det er å springe opp Kilimanjaro. Der er jo bare 4000 til 4700 Kilimanjaro på 5008, eller nesten 5009. Så hvis ikke jeg tester det her nå, så tror jeg egentlig ikke at jeg vet hva jeg møter på Kilimanjaro. Jeg har en viss pekepinn nå. Men de gangene jeg har vært på Ruko, så har jeg bare det har gått rolig og kontrollert. Det har vært tungt. Men nå skal jeg gå fort. Jeg kjenner jeg gruer meg. Ja, det går sikkert bra. Det her. Det er faen meg den tyngste jævelskapen jeg har vært med på. Nå er jeg bare på 4001. Det er så tungt å springe. Og jeg springer rolig. Og så kommer jeg motbakka. Fy faen. Det er så tungt. Jeg må være forsiktig. Jeg kan ikke peise på heller. Hvis det her hadde vært Kilimanjaro. Da får vi ha det over 10 timer igjen. Å, satan! Det er så tungt! Jeg må jo bo på 4000 meters høyde lang tid i forkant hvis dette skal gå bra på Kilimanjaro. Hva er det jeg har gitt meg ut på? Den minste kneika er jo pissetung! Hei, meg igjen. Fortsatt like forbannet jævlig tungt. Og enda et godt stykke igjen. Åh, brattere! Hei. Det blåser så mye, så jeg kan ikke ha på deg GoPro så ofte. Da hører dere ikke hva jeg sier. Jeg gleder meg sånn til nedoverturen. For da går det faktisk an å springe litt. Hei. Kanskje bittelitt lettere, men det er fordi det ikke er så bratt. Men det blir bratt, se det bare. Å, det kanskje blir så tungt. Nei, det blir lett. Det blir kjempelett. Her kan jeg prøve å lure. Jeg støtter på noen tekniske problemer med kameraet i høyden, så det neste minuttet så får du se naturbilder mens jeg jobber. Normalt så kan jeg springe litt lett på flata og så ta det rolig i bakken, men her er det omvendt. Her må jeg så til i grader hente meg inn på flata, for når bakken kommer så kommer melkesyra fortere enn jeg klarer å si julaften. Det er så himmelsk tungt. Og nå er jeg på 4-3. Jeg vet ikke hvordan det er Kilimanjaro kommer til å bli. Men det kommer til å bli så tungt. Jeg har utholdenhet. Men det er 10 timer.
Nu är jag nog på runt 4-5. Och det är som han Christian säger, en tidigare kollega. Nu är gammal manssyndrom och slår in. Och nu är det alltså så pejsetungt. Det är så tungt att hämta in. Mjölksyra, den kommer bara att tänka på mjölk. Det är så tungt. Jag menar så lätt. Det är så bratt här. Jag går i 2 kilometer i timmen. Det är så tungt att prata. Det är tungt att svälja. Det är tredje gången min upp här. Jag börjar få lite erfaring. Snart på toppen. Sånn er helvete stoppen. Nu är det 1 timme och 8 minuter upp. Rekorden är på 53 minuter. Det var vitt. Jag är lite choklad och så fort ner. Turen ned. Det er fortsatt veldig tungt, men det er lettere på en annen måte. Jeg kan liksom bare slippe meg ned. Men det er fortsatt tungt. Sorry for alle ristinger. Da er jeg nede. Opp og ned på 1,41 tror jeg, eller noe sånt. Egentlig så er jeg ikke noe sånn sliten nå. Akkurat når det står på, så er det fryktelig slitsomt. Men det er jo tungt, spesielt oppover. Helt forferdelig tungt.